Første dagen var skikkelig spennende. Det var utrolig mye som skjedde. Alle disse personene som sto på stands. Utrolig mange nye folk. Jeg kjente ingen her. De som smilte til meg, de gikk jeg nærmest til da. Så det var veldig spennende. Overgangen fra videregående skole til universitetet er ganske stor. Du har mye ansvar for egen læring på universitetet, men da er tilsvarende like mye mer gøy på universitetet. Jeg synes egentlig det var veldig deilig å fokusere på fag som jeg var interessert i, fra å gå fra allmennfag. Når man går på videregående, så følte jeg at det var veldig mye å lese til prøver som vi hadde ukentlig, månedlig. Det var bare å lese gjennom kapitlet 2-3 ganger, så satt det liksom. Men sånn er det overhovedet ikke på et universitet. Man må liksom ta seg skikkelig i nakken og strukturere sin arbeidshverdag, sånn at man skal komme gjennom alt det stoffet. Nummer 1500. Og så er det dette med studieteknikk. Du har forelesning i fagene kanskje 2 timer per fag. Det er jo ingenting. Liksom på videregående så satt du hadde hele dagen var forelesninger på en måte. Men nå så er det jo hovedparten av arbeidet er det du skal gjøre selv. Du har lyst til å være med på alt, samtidig som du har lyst til å lese alt. Man kan jo liksom anbefale at du bør holde den rutinen du hadde på videregående med å stå opp liksom klokka 8 hver dag og få sitte dagen ut. Men det kommer ikke til å være like lett alltid, så du må få teste selvdisciplinen din. Men når du finner din studiestrategi, og du finner det du har lyst til å gjøre sosialt, så er det ganske lett å balansere dette hvert. Altså. Etter forelesninger så er det booket grupperom automatisk etter hver forelesning. De oppfordrer sterkt til det å snakke med medstudenter og venner om faget etter forelesninger. Det som er spesielt med Universitetet i Agder er at det på en måte er stort, men samtidig ikke så stort. Alle fakultetene samler på ett sted. Sånn at man omgås ikke bare de som går samme studie. Hele universitetet er formet på en sånn måte at det oppfordrer til alle å være sosiale på kryss og tvers av studieprogram. Det er masse grupperom og ikke så mange store lesesaler. Å ende opp med å ta det skippertaket på slutten rett før eksamen er jo veldig dumt. Skrive ned det du skal lese, det som er på pensum, og deler du utover et semester for eksempel, det funker for meg da. Så det er en fin kantine der vi kan sitte og treffes de jeg kjenner fra før, som kanskje studerer et annet studie. Og det er jo det som er på en måte så fantastisk med universitetet. Man kommer sammen og man møtes, og man har utrolig mye moro, selv om man også har faget sitt da.